Å være sammen og det å bevege på seg, det vet vi kan gi glede og bedre helse. Samtidig vet vi at dørstokkmila er lang for mange, og ikke alle kjenner til mulighetene og tilbudene som finnes i nærheten. Derfor er 2022 året vi skal gjøre enda mer av det vi kan best, nemlig få med folk på tur. Gåtur, padletur, sopptur eller en tur til postkassa. Alt er like viktig. Det er møtene mellom mennesker og fellesskapet som gjør forskjellen. Vi skal bli kjent med nye folk. Vi skal lære og lære bort. Vi skal opp av sofaen, møtes, prate, le og være sammen. For sammen lager vi årets fineste og viktigste aktiviteter og møteplasser. Sammen får vi til mer og inkluderer enda flere. Bli med sammen på tur.